Hei! Arvingen er en god ungdomsbok, skrevet av Anne-Gunn Halvorsen og Randi Fuglehaug. Du møter Lene på 17 år. Hun flytter fra Horten til Oslo og starter på videregående skole i lag med de kongelige tvillingene. Hun forelsker seg i kronprins Karl Johan, og han i henne. Men denne forelskingen det gjør det vanskelig for Lene å holde på den store hemmeligheten hennes. Heldigvis så trenger du ikke lese det lenge før du oppdager hva hemmeligheten er. God lesefornøyelse.